Vi får bjóða öllum að hjartaliga velkomin hendan sunnudag her við Tjøkkengenga Openberingina og hesa underfulla bók som setur Herran Jesus Kristus ui hásæti. Bóðskapurinn í dag kallið hann Kærleiki Kristusar okkara ávøkstur og við sýggja það ui Openberingina kapitel 2, vers 8-6. Men áren við gera það, lata okkur svo lúka minna sindri á það sem við tósa um sýstivíku her í vústju að Jesus herri í þessum sjankomu. Og við hugtum mitt landi eftir í kapitel 8 og vers 12 út eftir her í vústju á að Johannes fer en openbering af herrenu Jesus Kristi til henni durdar gjördur í himmelum. Og legg mestlig hvað við lausur her, openberingin 8 og vers 12. Jeg vendi mér fyrir að sutja hvað það var fyrir rödd og ég tala við mér. Og það ég vendi mér, sa ég sé ljósastakar af gudle. Legg mestlig, han ser Kristus í himmelum og durdar gjördan. Hvað er það fyrst han ser? Han ser ljósastakarnar av gudle, nu tjej. Och tjej tåsar om fullkomlöga. God skapte i höjden på sex dagar och kände att det är en kvult i han. Det har fullföljt han allt. Det vill säga, samkomman är här fullkommen och fullkörd i Kristus Jesus och i himlen och gudle. Hon är dördarkörd i Kristus. Och han säger vi är, vers 13. Mittlen ljósastakan är ögn som lujtjes människa sina kladdan och i fötas en kyrstil vid gudbälte spentan om brösten. Herren Jesus i mittlin ljósastakan gudle. Han är mittlin som är samkomman. Hon är fullkommen och röjn vegna Kristusar versk. Han är fullkomlig för åter till det som Kristus har gjort. Jag vurser med en annan ösning i första kapitel vers 5 att det trofäste för åter till Kristusar trofäste. Han säger sådär snar. 8-5. Och från Jesus och Kristus himmon trovärda vittne. Han är den trofäste. Han är den som är trofast. Och jag vurser ösning grundarläge av tja samkomne, de tryggvande, vers 6, honom, alltså Kristusen, som älskar i okkom och hever lost okkom fra synden okkara, vi blåve synen. Hetta långt nu, vegna kärlek och hansra till okkom, då vi blir lost fra synden okkara, vi hansra blåve. Och inte ett och kvart vi det har gjort, nej, det är kvart han har gjort. Hetta kallar vi okkara fullkomna stöva ui Kristus. Ongi nu, ongi kan bröjta þetta. Hvui? Þú hún í Kristus. Það vil segja, vegna það som hann hefur gjörst fyrir okkur. En það stöfa hefur ongi vi okkara praktiska lúi hér og nú að gera. Ongi. Það er ótrúlega viktig til okkur að þetta mesið til þetta hér. Þú sérst þú, þú mást ongandi færi inn og hitja eftir tónum praktiska lúfi og gusta gongur og tónum praktiska lúfi og halda það að þú stöfa er eftir gusta tjúklara það praktis. Nei. Þú finnst það fullkomna stöfa som öðsins sögur og Jesus brann 2, 6. Við erum sett og inn himmelska heim. Við erum raun, við erum fullkomna vegna það som Kristus hefur gjörst. Men það við nú fyrir að koma inn í kapitel 2 og kapitel 3. Það við fyrir að tósa um það som er nú. Nútugin, samkommutugin. Så er það að við fyrir að sutja hendan samlagan að samkomman ösni að jörn þann praktiska suja. Og hér fyrir við að sutja í kapitel 2 og 3 mittl annað Efesus idea að her ekki allt fullkomi út í praktiska löfuna. Men það bröytur öntjú på stöfuna, það fullkomna stöfuna som við hefur í Kristus. Það er tjúlega viktust. Og tói er það að þessar hér tjejshankunar som herrin skrifa til það, han byrjar allar vi það som við hefur lýsi í kapitel 8 frá vers 12 út eftir openberingin af Kristus til fyrir að knýta það jörsk og það himmalska saman kan man sýja. Men legg mér sér til í kapitel 2 og vers 8 hér koma við inn að það praktisk og samkomna mér mann erir að jörn og það sýttja við mitt landa við að lesa vers 8 openberingin kapitel 2 og vers 8 skrifa til öngil samkomnar í Efesus. Öngil engel og angelos til bóberi, ja. Það umbúðum kannski loslina í samkomna, eins og kemur við bóskapin til samkomna. Skrifa til öngil samkomna í Efesus. Hetta sigur hann som heldur hinna sé stjötunar í högru hónd. Þetta sögur við í fyrsta kapitli í openberingin á Kristus. Sérst þú, sjálfnum samkomna er hér að jörn. Det er tryggvænt. Så er hon ui múinari högru hónd. Það er svo som styrkir, það er svo myndilagan som Kristus hefur ívur sína samkom. Så Jesus segir við lærarsvönan í Matthís 8:20
Arna sender der ut at evangelisera. Han sier, nær ikke vi alt valgt i himmel og av gjør. Hun av hjørne, jeg har valgt i østen av hjørne, hun mine høgsru hånd. Så løsner jeg sanker man, selv om hun i en høyme her som alt utrykt. Men vi kan si at hun i hånden hun, tjatui, Herre Jesus Kristus akkurat som fullkommen som gjør alle makt og alle myndelager på himmel og av gjør. Men han sier ikke bare han sier vi Han, altså Kristus, som gongur mittlun hina tjei ljósastekanir av gull. Legg mest til. Hetta æsni aftur frá fyrsta kapitli. Ljósastekanir av gull som umboar öll det tryggvandet. Ta fullkomna samkomna. Hon av gull. Så sjálft om vi fyrir að suttja at hon ikkje fullkomna i sinu praktiska lúfi, hon ikkje fælir, så brøyti det ikkje upp av støvna som hon hefur i himmelen som sendur fast i allar eur hon av gull. Og som vi hugsa æsni hettar, Det så jag då så snär och tror nog med att trist show och då jag det är så spänd på affär in i uppen bergen. Det så jag då så snär att Jesus är i himlen och sankoman som är görne vi som är liv här där. Det hållta till att Jesus Kristus han ständer i hand och fall han för inte just vis sankoman ska leva rätt. Så sen nästa sucha. Han har bara gråta och han har bara boja till vi ta och kom samman hand och fall. Men lägg mig till att ta läsa. Lägg mig till han som gongur mittlina tjei ljósastakana og gulli vers 8 og uppenbyringinu 2 han gongur og í mittlina ljósastakana og gulli han ser sankumna svo fullkomna som hún ongandi yfir synda ongandi, svo sem sjænt og det tæt som hann roknar við og han gongur í mittlina han gongur og gjer henni kraft og ta hann og trakka við suyna svo fyrir hann inn að ratta hann því hann herrin yfir henni og þetta som er svo utrúlega viktig til okkur att lägga mig till. Det är en fantastisk sannolik. Kärlek, du måste känna den här sannolikan. Så han är så otroligt viktig till åkken att lägga mig till. Men så lägger vi mig till att nu tar han skriver det här brevet från himmelen till dig. Så börjar han i vers 2 och 3. Han tar sig först, han får först in och rosar tömmen i Efesus för det här som dig gör gott. Låt oss läsa vers 2. Her sier han, jeg veit om verktøyene. Så han ser alt. Han ser alt. Ikke bare ring, han sier det gode. Jeg veit om verktøyene. Arbeidtøyt, tåltøyt. At henne ytler vil ikke tålt av det her. Du har rønt tøyre og sier seg være apostler, og det ikke. Og du har funnet tøyre av liknere. Så er det. Jeg i midten min har sagt om. Selv om jeg er i hjørnet, så i midten til deg. Jeg er jo i deg. Han sier, Jeg veit om ditt verska. Jeg veit om det tåle som du hever for meg. Og jeg veit at det ytlo, vi ikke tålp. Du tåler ikke ytlo. Du konfronterer synd, kan man si. Og han sier i Østen at tør som kommer inn og sier seg for apostler, du dår enda noe døm om å suttje at det ikke apostler. Så suttje at hun hever en gode dømkraft samkommende i Efesus. Og han sier vi her. Vers 3. Du hever tål og haft negva bera fyrir navn som skuld, og ikkje voren trøyt. Dette året her, tål, da leser vi det øyne mitt anna, da vi var i fyrsta kapitlet, og vers 9, at det tålet som tål Kristus sammen, som mitt øyne her ved Kristus, det er trusti som kommer av Kristus, det er tålet det, du har haft negva bera, du har ikkje voren trøyt. Du har ikkje voren trøyt. Så, alt ser godt ut, sankom i Efesus, Det kører bare. Hun nok ser aktiv, og hun nekva skrønne, og det nok også vil tro, først på nekva imenske mater, her på et. Så kommer han ikke. Så nå kommer vi til menn i fjøra vers, i kapittel 2. Så kommer menn. Men, i hevet her, og i møtet her, at du erst færen fra henne første kærlek av tøyene. Vi kan også lese det på enda matten. Men i hevet her, og i møtet her, at du erst fattelen fra hinnom fyrsta kærlek av tøyden. Nå, det er utrolig viktig å trygg vi er at lese flere omsetninger. Det bør rett omsett, ikke det? Da han sier, du færen fra, eller at du fattelen fra, nettbibelen sier at det året her, et størst år, det er mest jo divorce, skilsmessa, skilja seg fra. Det er det som han sier her på et. Hetta vísir okkum at ein samkoma kan vera sera aktiv.
men ikke heva den første kærleika, altså om hun vil skilte seg fra, altså med skilsmessa, hever hun ikke første kærleika, hun ikke fyre Kristus. Hette som tjonar skilnaver. Og hvis vi tok som tjonarbandet, og en bror og en brukrammer, så kunne vi si det så løsen, legge litt merskjes, ta en bror skilt fra brukrammeren, kan broren ikke oppleve den praktiske kærleika fra brukrammeren. Den første kærløgjen uløyselig tenkt at du fullkomna kærløgjene fra brukkommene. Broren må avhaldende oppleve hendene fullkomna kærløgjene fra brukkommene hvis hun skal leve ut i kærløgjene. Det det som Jesus sier. Tid fattlen fra, tid skilt fra, som skilsmessa. Akkur som en kone og maver skilt fra hver nøyron, og ikke kunne leva langer, de kunne ikke njóta på en annan langer, på samme måte tid skilt fra kærløga Kristusar, så tid ikke kunne, tid opplever ikke den fyrsta kærløga, men det røyna og fullkomna kærløga som og i Kristus. Legg mer seg til. Aktiviteten kvar er lukkavall, men det opplever ikke den kærløga. Det som skilsmessa. Det är metalliga allvarsamt. Och att det är så allvarsamt. Och då är det ösning att det är tryggt. Hvis vi spyrir om själva, kvui börjar han med Efesus, kvui börjar han inte vid samkommelod Kia. Flöjer sig i här på en, och till att spura rätt tryggt vid, då, hvis en bobörjare skulle färre vid en viktig bådskap till samkommelar, så var det nog akkurat den här lojen här, Efesus fist, som är suttio i kapitel 2 och kapitel 3. Men det är tryggt en annan grund. Jeg tenker på en annen grunn hvor samtmannen i Efesus blir fyrst. Du sier jo, alt fall fra Kristus, det begynner her. Det er det første avmennesken jeg får. Hver er fallet? Fallet ikke at oppleve kærløy til Kristus. Det som er skilder fra Kristus, å være aktiver på nekkerunnske måter, men ikke at oppleve etter tøy. Legg meg ikke til hvordan alvarsamer kærløy til Kristus er. Hvordan alvarsamt det ikke en tjonarbande når hun som er medvur at han elsker kone sin, at han opplever kærløyga fra mannen. På samme måte er det øyne ikke samkommer. Selv om hun er i hjørnet, han er i himmelen, så må han oppleve at han røyne og at han fullkommer kærløyga fra Kristus til i grunntarleie under et land. Legg meg ikke til hva Paulus skriver til disse samkommer. Fløyre har fra Malonta og i Efesusbrevet kapittel 3 og vers 9. Det är ett underfullt vers. Efesus brev 3 och 9. Här säger han. Och kärleken Kristus är som styr upp om allan kunskap. Fyra tid kommer att ha fyllt vid allare fyllning Guds. Låt oss sitta fyrvält att det versen. Och kärleken Kristus är som styr upp om allan kunskap. Särst du att uppleva händan kärleken Kristus är och okkara praktiska löve här är fallt. Meira neiut enn allir ærir kunnskapur. Hvor som neiut að uppliva hendan fullkomna kærleika Kristusar? Du hör hva Paulus sigur om et ikkje hefa kærleika Kristusar. Hör hva han sigur vi er sjöpna helt av versen, vi laus hva det er. Að kjenna kærleika Kristusar styrir upp med allan kunnskap, hvor så viktigt? Fyre, tui kunne sia, fyre að tid kunne vera fyllt vi allare fylling Guds. Det ui hesum fullkomna kærleika Kristusar vid uppleva alla fylling Guds. Han fyr upp om allt annat. Sarstu ikkje at hesum kærleika Kristusar ui vi skulle uppleva ávøksturin til allt annat ui vi skulle gera fyrir Kristus eller fyrir hans tænasta. Hetta grundarlegi under allar okkar tænasta fyrir Herran. Uppleva vid han ikkje tænastan ikkje fyrir han. Tui er det ikkje etter allare fylling Guds, men etter okkar egnum fylling. Så er tænastan og i egnare styrkje. Styrkjen ongan tui tja okko, men og i Kristi fullkomne kærløga. Hette er så ometale olvarsamt. Ta vid ikkje oppliva kærløga Kristusar og i okkar luf. Så upplever vi det heller inte fyllningarna. Och här kommer avvöksen i okra liv. Så här tror jag att det är mätligt allvarsamt. Och då är det ösen, kan man säga, att Gud inte bara givet oss en tjänst. Han är givet oss sitt år, och han är givet oss hela andan.
Hele anden som god, han som ikke ærmarsk av bare et sted, og han som binder oss til alle sikning som god, eller som Kristus ikke gjør oss, og det som han ikke åpenberer oss. Og til å lese vi med landet, og i Rombraun 5, han sier, «Vøvnen gjør ikke til skammer». Hvor det at folk kunne løye, og det er ikke nekva løyinger, men vøvnen vil ikke til skammer? Hvor? Tøy, kærlig gods, utheldt fra hjertet vokkere. Vi høyler i andan som givet noen her. Høyler i andan et han som gjør at vi kunne oppleve ham. Vi helter ut i okkara løyve så vi kunne oppleve henne den fullkomne røyne kærløyga. Han lukker så viktig som det ikke høyne. Det bruver at oppleve den fullkomne kærløyga fra synen, brukkommende synen, som elsker sin mann. På samme måte det så viktig til samkomne at hun opplever henne den fullkomne Guds kærløyga som fyrer på alt. Som fiddlingen ui tunne løyve, så at det blir uthelt, så du kan oppleve det for Kristus ui tunne daglige løyve. Legg mest til, hette det som sankman, og i Efesus færen fra. Det trolig viktig. Johannes sier oss at vi elsker han. Hvor? Tui, han elsker i okkom fyrst. Tui, han elsker okkom fyrst. Kærlighet til Kristus for alltid atro til Kristus fyrsta kærlighet som vit. Upplevas som en ávøkstur andans ui okkara løyf. Det ómetalig olvarsom. Tui legg mekki til hvað han sig vujar i fynda vers. Hugsa tui hverjum tu fallin fra og vend vi og gjer som og verk som avur. Annars kom jo at til og skal flyta ljósastekka tui ur stegi hansara tu vendur ikkje vi. Legg mest hvað hann sýr hér, hann sýr það fyrst hér, fyrst og í fymta versi. Hugsa þú hverjum þú fallin frá. Hör hversu nett Bíblian umsetta. Ég les það fyrst ensku. Therefore, remember from what high state you are fallen. Remember from what high state you are fallen. Það að falla frá þú Høvo status som du sett inn ui. Ta du ikkje opplever fullkomna kærløyga Kristusar, ta opplever du heller ikkje å være fyllt vi allare fyllingods. Ta altså at du fettler fra hessen status som du sett inn ui Kristus, du sørst ikkje. Ta erst du bæra en naturlig samkomma som røyner at liv og et naturligt liv fyrir Herran. Ljøse fra ljøsestekene blir jo bare naturlig ljøs som du selv kan skapa. Jesus sier, jeg har et nekv hakre kall for det. Du sier han vidt hei, og åkken ødel, vende vi og gjør som verk som avår. Ikke fettla nye fra hans status som du setter ui her som du vil kan liva med. Som verk som avår ta til livet i fyrsta kærlegan. Men det gjør det ikke nå. Og tog om det så ser godt ut, så gjør det ikke et godt versk for meg. Jeg sykker ikke. Tog det ikke gjørt i første kærløkene. Jeg sykker ikke versen som det gjør. Tog det gjør det egne styrke. Det gjør det ikke ut i hva statusen som jeg har sett ikke nå i. Og jeg vil ikke heve det. Den himmelske øljen, og for ljøsastekene at løse, hele janten. Han fyller tikkun ikkje møyra. Han fyller tikkun ikkje møyra. Tui heva at det ikkje kærløkka Kristus er møyra. Det er metallig olvarsamt. Det er bare tikkun en naturlig kærløk. Og kærløk det er dette nyr og gjer. Da er det ofta at det kristne arbeid blir tungt. Da blir det strev. Da er høyre anden hilde pæta ut etla som kærløkka løyv. Da blir det tungt. Da blir det strev. Da er det irriterat som det er andre folk. Gud er ikkje liva så og ikkje liva så. Men det er røyne, fullkomne kærløyden kommer inn. Og det er så ometallig olvarsomt. Du legger mest til hvordan Paulus selv sier det om syna tjernas, om okkara tjernas. Han sier det i 17. Korinth kapittel 5 og 14. Han sier sånn at Tui, kærløyden Kristus her, tvingar okk. Kærløyden Kristus her, tvingar okk. Kærløyden Kristus her Det hua status som vi suttja, som gjør det at vi suttja og oppleva fytlingods, at vi kunne liva ta ivenaturliga løyve og i kraft høyleian andans.
Og det hetta som samkomman i Efesus. Det fallen fra. Hon fallen fra. Og tog blivit hetta så og meta det allvarsamt tjokkona. Jeg så kjett. Og tog sier Jesus mitt land og Øsne bojer i 15 versen. Han sier, hvis du ikke vender vi, da du fallen ned av dette her naturlige status, bare hva du kan stjere og i en kærlek og pære mat. Og så sier han, hvis du ikke vender vi, så sier han, annars kom i EAT og skal flyta ljøsastakka tog ur steg hans herre. Om du venter ikke vi. Så er det jo, alt ser godt ut. Og kanskje det kan genga godt i øyne generasjoner, kanskje tver generasjoner, altså på ære måter, jeg vet ikke hvordan det kan genga, men det ikke så godt. Du fallen fra til første kærlighet. Kraften færen ur til noe løyve. Og jeg tror vi kanskje hette her øyne av den største troblag med æva og samkommende i det. Til folk, de held av, jeg må fære tjene Kristus, jeg burde gjort for Kristus, jeg burde gjort dette her, og det genga rundt vi ringer samme sko. De som opplever fyllig andans, de som opplever en den kærlige Kristus som styrer opp med alt om vid, de ganger ikke rundt vi ringer samvisko, de gjør det av glede. Tog må vi rannsak om oss selv, og tog er det så alvarsamt, tog for etter til det som jeg nevnte, og Johan, da jeg sier til at flere folk, det er jo hese myndene av samkommen, at Jesus er i himmelen nå, og han hikker nyer, hendur faun han blandar seg faktisk ikkje pui og han hikkar etter kos vi klarar og kos vi røyna gera tingene og kos og finn som vi der og kos vel det doa James ting og han sit ber hikkar etter tur men carrot hit han ser if fleeting yours as that can be sure just by my mata så stu nek halda te at vi buja vest og Kristus ka sjø vest men det vil gjerne vise at vi kan her kos alvarsamt det og kos nær og tatt knutt samkommand som at du praktiska nivåna, ta han her av jøren, at det Kristus som ska gjøre sitt versk og djøkna sina samkomm, til ikkje og du som skulle gjøre det. Så legg mest til hvordan han sier det med landa, da han forteller dem om i Johannes 14, da han forteller dem om en bostad til røyer, her som tar kunne kvile ui hånden, og han tåser om hvordan kristendom for å være, da han ikke likamlig middelen til møyre. Da sier han med landa, skal jeg bare lese et vers her, i Johannes 14, vers 12. Legg mest hvordan han sier det. Dette sier han i øtl. Sannlega, sannlega, sier jeg til ham. Tann og utroer av meg, skal øsne gjøre til versk og gjøre. Stetslig her først. What? Han sier ikke. Sannlig sier jeg til ham. Da han tror han med, han skal fære ut og røyne at gjøre nekv, gå, versk, fire, med. Så skal jeg lese av det ofte. Det ikke det som stender her. Hva stender her? Sannlig sier jeg til ham. Da han tror han med, skal øsne gjøre til versk og gjøre. Hvor er versene? Herren Jesus gjør det deg. Hvordan gjør Herren Jesus Kristus sitt versk i djøkken okken? Han gjør det. Da vil leve ut til første kærlighet. Da vil oppleve ham. Da vil det livende samfunnet ved han. Og det andre gjør det livende jeg har lov. Da opplever vi hans fytling. Da det han som gjør versk i djøkken okken. Og da vi gjør det. Vi gjør armen, vi gjør bøyne, vi gjør munnen. Da det hans kraft. Som gjør det. Så du måtte ikke halda til at du setter i hendene høy at tjene Jesus og røyne til det beste. Nei. Du skal gjøre det. Og i kraft av det andas. Vi tar i første kærlighet. Du tar opplevd av den røyne folkene kærlighet. Ta opplevd av fiddelig gods. Og herfra blir ut av kraften. Og du sier han, la deg å lese hvor jeg her. Sannlig sier jeg til kontant og tror han med. Hvor er han som tror han med? Det er for øldrig vant. Skal øsne gjøre til versk og jeg gjør. Og det som kanskje har vært en forring for nek, det som han som sier å gjøre. Og han skal gjøre større enn hese til jeg ferd til ferd. Lenge mennesker han tåser om det er ferd til ferd. Da skal dette hende. Jeg skal gjøre det uttikken. Gjør noe mot like. Han skal gjøre større versk. Og hva er større versk er? Er det under og tekjen? Ruser deg opp? Deg ruser opp? Folk som er sjuk skulle bare frusk og for han har vis? Nei. Det er ikke kvitt. Det er ikke hvert han som tror som hever hessa nægavner. Det er ikke hvert han som tror som hever hessa nægavner. At gjør hessa tingene. Det er hvert han som tror. Hva det større versene? Sørst du, det større versene, det er det som hender med landet i apostelsøvnet. Peter opplevde kærlighet av Kristus. Og hver måneder, da hele anden kom i ut, han opplevde kærlighet av Kristus. Og han prætik her med kraft ut til falsk. 3000 saler, venter vi. Gjengu i rom fra deg til liv.
hatt det store versen som han tar seg om. Og det gjør det han, og gjør det Peter, og gjør det Kristus, etter som han gjør det på andre måten. Og tog er det ikke ondt og det største som kan hende for mennesker, er ikke at det er rysnet fra dem deg, og at det er grøtet fra dem sjuk. Det største som er, til å finne en navn som skriver i himmelen, til å være tidlig ut i himmelen, skal være sammen med Kristus, og aldri når vi skilter fra, etter oppgaven, tjokken som er kristen. Det er jo medelig viktig, tjokken som er tryggvann i det. Kære tid, jeg husker meg om dette i det. Jeg husker meg om dette i sørsten. Vi er så nekv. Det er så nekv i det. Vi gjør det ofte så innviklet. Vi er Vi har nekv anbo av hjelp bakom, vi har nekv instrumenter, det er ikke mer instrumenter, og folk har røykmaskiner, og de har ljøsshow, og de bruker alle disse tingene, og mødelig ting. I bensje 4, nekv av oss her, skramplen, gjør det at vi pøser kjærlig av Kristus så langt, så vi klarer det selv. Vi husker jo om dette, som ofte husker jo om. Vi husker om akkurat brødre og søstre i Kina. I Kina. De er blåfattig. Du Kina, og ikke vil være en pastor av det kommuniske flottet, og ikke vil være ut i regimen, kan man si her, så har du ikke status i samfunnet. Du kan ikke fære opp og få et høyt status i samfunnet. Du har heller ikke nekva penger, og du har ikke god starv, og du har, man kan si at du mangler nesten alt. Så sanker man Kina. Hun er fullstendig motsatt til rujedøm og ødelen til status som vi har og i Vesterhøyden, og det som vi har her i dag. Men hva hender i Kina? Vi vet ikke hva i morgen, ganske 40 år nå, og i morgen 40 år, ganske 40 år, kristendommen stormer ut. Mennesker blir frelst, tryggvann kommer sammen, de møtes i hål, og de har ikke høyt av støler og sida som vi har, men kristendommen fer, vi er rukant fer. Hva skal månen er? Det her er bare kærlighet av Kristus. Det här var kärlek, det är så ävinkra honom. Och han ser kraft, och han ser fittling. Och jag kallar att vi måtte heta virkligen, giv i oss som liv och idé. Att vi stäcker upp, vad är det ofta i det? Människor röjna komma högt upp i status, det röjna blir rygg, och det finaste ordan är att tjäna nekva pengar och bära matar. Och en liten rest som rätt. Det är inte, vi kan inte en gång komma samman långt, för det är inte tog jag komma samman långt. Kärlek hit. Alltså vi tar bruk för det till den här vetsing. Vi tar bruk för det att komma attra till den där första kärlekan som är så omätliga viktiga. Och tog i resten påskapen kan man säga till åkon och är så övertroliga viktiga. Vi kan säga, Herren säger vi åkon. Men i hävet här vi möter till åkon. Till det färren från tog i första kärlekan. Och så säger han. Färren från, det är som en kilsmässa. Det är som en kilder från honom. Huxa dig om kvar du har fattat från attra. Och som det status som du är fallen från. Och du tycker annan status, ganska fin status i hesen och hemma. Det kan vara andra ting som gläder dig. Huxa du om du är fallen från. Vänd vi och ger så med verk som avar. Jag vill inte vara vi och tycker av verk. Ögon du flotta som tycker. Jag är flunkande och glad. Det ska vara min fiddling, det ska vara min kärlek. Vänd vi och ger så med verk som avar. Annars kommer jag. Och jag ska flyta i oss att tacka till honom. Och det är hans här. Och du väntar inte vi. Det är omedeliga viktigt att vi huxar om hver det är och hver vi stannar och i åkara liv. Det är otroligt viktigt att vi rannsar och ner. Kär det tar vi liv och visar fyllningen och som kärlek av Kristus här. Ta få av ett maj och en avvöxt ändan att älska åkara fyllningar. Ändan är att gå ut hej som vi där ganska är av ögning vi till åkest. Och vi kunde hitta efter hemma och hitta vid sorg och ha ett inskjö om att det vänder vi. Og vi enda, noe som Kina, vi tåler enda når vi har gjort grinbordsjord, det spiller oss. Vi tåler å bære vann her og Kristus her. Skal vi ikke forbi etter denne versen, kjære tid i Hebron, og hva er det som er som lurt her? Håk som enda en påskap. Tek han inn i ditt liv, og lær til virkelig han oppleve etter. Du fattelig fra? Jeg som statusen. Jeg vet er i Kristus, men vi må suttje til og gjøre noe å lese ordet, holde andre gjøre livene, jeg vet oppleve hans kærløkker av livet, og ta er det, at, som Johannes sier, ta er bøyen ikke tung. Hvor er kristendommen så tunker? Da vet du fattelen fra det første kærløkken. Vi opplever ikke så fiddelig gods mer. Men kjære tid, så underfullt som dette så er det fantastisk.
enn er sankumann I heimnum. Og hetta líkamus, hetta holdu sum við hava her, ta kann ikki fara til himmals. Men so endan austan at Johannes han var í hesum líkamum og han sa han fall sum deyr. Men sjøttu við Jesus atr. Og ta fram við at fáa tulta líkam. Og ta fram við at uppliva hans ásjón í allar ræf. Og fáa líkam sum tolta. Kom, lat okkum bi um vetjing. Lat okkum bi saman. Gau imas fyrir, vi prúsa takka þær fyrir orðvitt sem lífandi við kraftur, hvað sem ekki að þú ég þessu vör. Vi takka þær fyrir það persónlega bóðskapin sem þú hegir til sankum í Efsos, og hann samli öst til okkur. Takk fyrir að þú sér hvort hann som trúir að þið er tjú som vil gera verðstjú í tjöpun okkur. Gjöf okkur nægi til að venda vi og venda okkur til að upplifa hendan hér fullkomna kærleikann så vi kan upplifa fylling guds í okkar löyfi. Send hann að vetjum í minni mittl okkur som kristin, let okkur vakna upp, let okkur suðja menneski venda vi og blöða frelst. Hjálp okkur ekki að hungra og tróa eftir status í hesun heimi. Tróa eftir að koma på ímiska nefndir, let okkur vera setja okkur nýr hugsa hver konu vit tæna ui tunnar sjankum, hver konu vit vera vi í hesun verkti fær. Vi byggjum hann að vetjum og vi byggjum innar henni Vi byggjum hann að sikning í okkar bröver og systrar kina til verið við tæmon. Men det tycker vi att vi har mer bruk för det här än i Kina. Så ska vi kunna få nej till inte liv efter att hålla någon. Inte liv efter åkara glädje efter åkara njötan. Kom, helt andan utan nutschen att vi kunna uppleva efter i sankum och tjakon. Vi prövs och tacka till här för Herren Jesus Kristus. Lät oss inte sova i Jesus att åkara stöv i fullkomna Kristus. Lät oss med en vid er vid Jesus och hemma vilja uppleva den fullkomna kärlekan och i fullomal i åkara livet. Så vil oss nær at vi kunne komme kjenne til og oppleve til meg, og ta blod til henne sånn ikke tung, ta det vi gjør til tunnere kraft, det vi til om, og Jesu navn. Amen.